Velkommen! Så du har prøvd alle triksene i boka for å unngå en konflikt og komme frem til en løsning med barnet. Men siden du er her nå, så har vel ingenting fungert, og du så forrige video litt for sent. Så hva gjør man? Hvordan håndterer man en konflikt? Først og fremst må man finne ut hvorfor konflikten i det hele tatt starter. Starter konflikten på grunn av mangel på kunnskap i forhold til gaming? Prøvde du å få barnet ditt til å pause et online-spill? Dessverre så er det ikke mulig. For å løse et problem ordentlig så må man finne roten av problemet og stille de rette spørsmålene. For det vi ser er at når barn bruker gaming eller telefon i overdrevne mengder, så har de ofte det dårlig i sosiale sammenhenger. Og dette er en rød tråd som man ser om igjen og om igjen. Og da er det ekstra viktig å faktisk sette seg ned med barnet og prøve å finne ut roten av problemet. Det er jo selvfølgelig, viktig å ha samtaler rundt dette. Og den store løsningen på alt av utfordringer er og blir kommunikasjon. Så enkelt er det, og så vanskelig er det. Hvis man opplever at barnet, og hvis man har disse bekymringene, hvis man kan si det sånn, om spillingen til barn, så er jo først og fremst løsningen å snakke med barna. Snakke med barna dine om hvorfor er det man spiller så mye. Er det andre ting i livet til barna som skjer? Er det andre utfordringer? Er det ting som barnet finner ekstremt vanskelig? Er det problemer med skole? Er det problemer med kjærester? Er det problemer med venner? Er det andre ting som er utfordrende og som skaper problemer for barnet, ikke sant? Som barnet trenger å håndtere eller trenger å jobbe med på måter gjennom denne spillingen, da. Det er jo veldig viktig å sette grenser, og for å gjøre det på en god måte, så er det jo en ting vi vet fra forskningen, og det er at man ikke skal gjøre det på en sånn diktatormåte. Og det er ikke noe vi sier bare for at vi skal være liksom populære blant kidsa. Forskning viser det at hvis du gjør det på en sånn urimelig diktatormåte, så får du i større grad motreaksjon, og den motreaksjonen kan ta lang tid å oppdage, og det kan spesielt være skjult spilling, at man sniker seg på do og spiller, at man drar til en venn og spiller, eller at man sitter opp sent på natta og så videre. Så det er ikke å anbefale. Samtidig så det å bare si fritt frem, spill så mye du vil, det er heller ikke noe for seg. Løsningen her er nok litt sånn som de generelle rådene rundt foreldreskap, og det er å ha autoritet, men samtidig gjøre det på en litt sånn inkluderende demokratisk måte. Hvis du sier at nå må vi ha grenser, nå må vi ha regler, og du setter de innenfor rimelighetens grenser, og du får barnet til å involvere seg i det, så er det større sannsynlighet for at de faktisk følger litt med på det, enn at hvis du bare kommer med liksom det 10 bud og sier sånn her skal det være. Så da har vi sett på konflikter mellom gamers og foreldre. Men hva med konflikter mellom gamers og gamers? For da høres nesten ut som venstre og sosialistisk venstre. Trodde vi var på samme lag? Back in the days, hvis du har vært i Call of Duty-lobbyene, så er det enten veldig tjukk hud, eller så trenger du terapi, eller begge deler. Så hvorfor oppstår egentlig konflikter mellom gamers? Online-trakassering og uenigheter kan være noen av synderne, men også da at gamers ofte er veldig kompetitive og ønsker å vinne. Når det er ulike ferdighetsnivåer på folk, så er det enklere for gamers å starte konflikter på grunn av at noen er dårligere enn deg. For da kan potensielt bidra til at laget taper. Og sånn er det i tradisjonelle sporter også. Til forskjell så det er mulig å være anonym på internettet. Og da er terskelen mye lavere for å slenge dritt, dårlig oppførsel og være toxic. Der finnes det også enkelte som bare har lyst til å se verden brenne. Og det er disse vi kaller for nettroll. Disse har egentlig bare intensjoner om å eskalere konflikter og bruke støtende ord for deres egen fornøyelse. Og da ender det ofte med at mottakerne også responderer på samme måte. Og da starter dette ofte en syklus med negativitet og konflikter. Men er det mulig å kontrollere det de andre gjør på nettet? Nei. Men er det mulig å kontrollere hvordan du responderer til det de andre gjør på nettet? Ja, og derfor er det viktig å være bevisst når man gamer. For det viser seg at hvis du er bevisst når du gamer, så er det større sjanse for at du klarer å identifisere når noen prøver å være et internettroll, og få deg til å bli sur for deres egen fornøyelse. Det kan også starte konflikter på grunn av juksing og bruk av glitches for å få en urettferdig fordel i spillene. Men det er jo bare et spill, ikke sant? Det kan jo ikke være så galt å jukse i et spill. Det viser seg at de som synes det er greit å jukse i spill,
de samme som synes det greit å være utro og utøve kriminalitet. Motivasjonen for juksing stammer fra et trong for anerkjennelse og status, men også for personlig gevinst. Og denne følelsen kan sitte veldig djupt inne, noe som gjør det veldig vanskelig å identifisere at dette et problem. For å vinne ungenes tillit, som utrolig viktig hvis man skal få til noe sammen, en endring sammen, så første skritt å være nysgjerrige på hva barn eller ungdommen da faktisk ønsker. Å komme inn som en voksen autoritet og mene best, det ikke alltid helt riktig når vi kanskje snakker om digitale liv som vi ikke vet nok om. Så det å være nysgjerrig, undersøkende og litt forsiktig i fremgangen kan være en måte å åpne opp for endring på. Å vite hva som etisk i en gitt situasjon, da kan man for eksempel tenke på hva man selv hadde synes vært ok at noen andre gjorde mot en selv. Vi har masse ideer om at vi skal oppføre oss mot andre sånn at de får det bra, ikke utsette oss selv for fare, ikke utsette andre for fare. Denne type refleksjon en viktig del av det å oppføre seg etisk. Og diskutere litt med seg selv, gjerne med noen andre, om ja, hvordan vil du at andre skal være mot deg? Ja, men da kan du være slik. Det en sånn klassisk etisk regel. Noen ganger skiller vi kanskje litt mye mellom digital verden og fysisk verden. Det de samme måtene å være sammen på. Det den samme etikken som gjelder. Sosiale relasjoner, hvordan man oppfører seg på andre, kan være vanskelig i den fysiske verden, men enda vanskeligere i den digitale, for da ser vi ikke den andre, vi vet ikke hvordan blir det oppfattet. Og det å hjelpe barn og unge å huske på at det spiller en rolle, det en viktig oppgave som foreldrene kan ta. Skjerm kan være kjempegøy, men det også noen deler av livet det ikke erstatter. Det skjer noe i det mellommenneskelige møtet, og jeg alltid opptatt av at vi trenger begge deler. Det vi så under pandemien var at det noe sentralt vi mister når vi på nett. Det noe med øyekontakten, med den fysiske kontakten, noe som skjer i den mellommenneskelige relasjonen som annerledes når man møter fysisk i et rom, enn når man møtes i digitale rom. Og det å ta vare på det gode som skjer fysisk, ved å ha fysiske møter, det kjempeviktig. Verden blir mer og mer sosial på grunn av sosiale medier, ikke sant? Men det viser seg at verden faktisk blir mer og mer independent. Folk blir mer selvstendige og isolerende. Og dette har gjort at folk har fått et større trong for fysiske berøringer og relasjoner, som også har muligheten for å utvikle seg til andre ting. Så hvis man begynner å bruke teknologi når man kjeder seg, så kan man ende opp med å bruke teknologi hver gang man kjeder seg. Og da det lett å glemme de fysiske behovene som kroppen har, som fysiske relasjoner og berøringer og fysisk aktivitet. Det ikke meningen at det ene skal erstatte det andre, men begge skal bli brukt i lag. Hvis konflikter har oppstått på grunn av bruk av teknologi, så kanskje roten av konflikten kjedsomhet. Kanskje så har personen bare begynt å bruke teknologi hver gang han kjeder seg, og dette har til en viss grad erstattet hans fysiske relasjoner. Her noen kommentarer fra et forum. Jeg var i fengsel i 4 år, og min roommate ble min beste venn. Og på et tidspunkt så spurte han meg når det var sist jeg hadde klemt noen. Jeg kunne ikke huske det, men vi var begge to voksne menn, og vi respekterte hverandre. Vi ga hverandre en klem, og det føltes ut som at jeg hadde vært tørst hele livet, og akkurat fått vatten, uten å forstå hva det var som åt meg innvendig. Så har en annen person kommentert. Vi i en tid nå der vi beskylder folk for å være for direkte og touchy, samtidig der vi alle krever touch og ensomme. Det viktig å huske at folk og bedrifter ikke nødvendigvis alltid har den beste intensjonen for dere. For det penger å tjene på at folk ensomme. Dating-apps som Tinder har enorme gevinster på at folk ensomme. Og da kan folk ende opp i en spiral av konsumering som aldri løser roten av problemet. Og det viser seg at dating-apps ikke nødvendigvis løser ensomhetsproblemet. Fordi menn har rapportert at de har følt seg mer ensomme etter de lastet ned dating-apps. Ta vare på hverandre, og ikke erstatt teknologi med sosiale og fysiske aktiviteter. Bruk det beste fra begge verdener, og ta vare på hverandres helser, og forebygg mot å starte konflikter på grunn av miskommunikasjon. Kommuniser, snakk med hverandre,
Det finnes en smart måte å gjøre alt på. Nettvett. God nettvett. Og dette kommer vi til å gå nærmere på i neste episode, så vi snakkes da.